Hei alle sammen. Ni ting du oppdaget etter du sluttet å elske en narsissist. 1. De var langt verre enn du trodde de var. 2. Stort sett alt de noen gang sa til deg var løgn. 3. Deres fravær fra livet ditt gaven som du vil holde på. 4. Du var aldri høyt verdsatt, men du hadde dessverre en høy terskel for toleranse for deres behandling. 5. Det mange helt hyggelige, normale mennesker rundt om i verden som uendelig overlegen en narsissist. 6. Du langt mer dyktigere enn du trodde at du var. 7. Ekte lykke starter først når en narsissist forlater livet ditt. 8. Gode tider har aldri vært så gode. Og til slutt, 9. Narsissisten var ikke bare en forferdelig partner, men en forferdelig forelder også. Takk for meg.